Hauptort her. Was geht mit Tomaten? Ja. So, komm mal rein. Ja, this is a big surprise for Kaiser's Orchestra to be here for the first time in Brussels. Yeah. Big surprise that so many people came on a Monday, you know. Thank you for that. Thank you. It is a Monday. Cool. Hva er spørsmålet mitt er da? Skal det drikkes? Vi tar en da, skal vi se om. Det er klokka, men trenger vi vite hvor lenge det er nå. Fem minutter. Det introtepen begynner, eller? Ser vi 22.45 eller 5 minutter? Ja, 10.30. Ja, 10.30, ja. Jeg måtte bare se hvordan det funker med den nye dressen og den nye skjorta. Om det funker uten jakken også. Så ble jeg faen meg bøste på det. Ja da. Dette viser du selvfølgelig, Henrik. Vi er ikke forfengelige med. Vi bryr oss jo ikke hvordan vi ser, og det er det indre som teller. Hva skjer etterpå da? Faen altså. Føles nytt. Jeg er ikke bare grå, jeg. Nei. Nå er jeg det. Hvordan? Jan Ove the Grey. Nå er vi mange som er grå nå. For tiden. Det er bra. Åh! Se på dette slipset. Det er et lite... Se. Klassisk, tynt. Med et nydelig, diskret, flott mønster her. Litt norsk rosemaling, men det føles ikke sant. Nydelig fine sløyfe her. Fin preparert, sånn som det skal gjøres. Ja. Mot den fine svarte bakgrunnen her, kan dere si, og den nydelige, flotte nye dressen her, som er jo kjempekvalitet, sånn stoff. Er det en ny kolleksjon, eller? Den er litt varm, den der. Ja, den er jævlig varm. Ja. Det er jævlig varmt. Du skal lide litt for skjønnheten. Det blir jo høst når man blir kaldere, vet du, når man skal spille. Ja, det blir jo veldig mye kaldere inne. Ja. Det er jo noe på høst. Nei, inne også, det er jo høst. Så du mener jeg har fått kontakt? Kanskje vi skal gå inn i det rommet? Alt er spesielt med denne bloden. Det vil si et normalt ord på deg. Jeg har, det er helt spesielt. Allere, det er jo helt spesielt. Halt, det er helt sykt. Ja, så. Det er litt vanlig, men det kan vi ikke si. Jævla! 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 Jeg tar ikke direkt på det ordet. Jævla! Det er helt sykt ord. Jeg reagerer mest enn stumme. Jeg... Det er syke ordet satt. Jeg skal bare si det de mener. Uten å tenke på konsekvensene. Åh,
Hva har vi vant? Jeg måtte få ny glass, for det var liksom, det hadde ikke glans i seg. Så når jeg ikke hadde glass, så var det ingen glans. Nei, klart. Så glass måtte til, men det var det eneste originale glasset som er igjen. Og det er litt fra slitt. 1939, står det her. HTK sivil. Så jeg er en sivil, jeg er ikke noe militær. Det er litt for over the top med brille. Ja, men jeg liker så godt å gjemme meg bak det. Jo, det er sant, jeg vet det, men du ser enda mer uten. Prøv uten da. For at da ja, er det bare sånn, du har ikke det sånn så over the top, liksom. Ja. Ja. Prøv deg i dag. 230. Nei, jeg vil ha på noe. Nei, nei. Altid sitt frem til den dagen jeg skulle irettesette Elvis. Det er alltid. Jeg følte jeg alltid var rett mann til det. Men ja, i dag da, 2. september 2005, da er dagen jeg i rette setter Elvis og tar av det. Er det noe galt? Får ikke du lyd? Nei, det får du ikke helt ut. Mute der. Satan, jeg må sjekke ut ting, ass. Det hadde kanskje vært noe. Ja, jeg hører forskjell. Mer Kaiser som en gang. Ja, men føles godt, liksom. Ja, men folkens! Ja, la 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 la! Thanks for coming. Did you all come to see Kaiser's Orchestra? Thank you! You know, that's a... Did you come to see the guy before us? We saw him, you know. That was weird. Yeah. I think it's the worst thing we've ever seen, you know. To be honest. Never seen him before, I will never see him again. Jeg vil si det var... 3-4,000. Ja, 3-4,000. Kan man bruke dette her som sånn mot fattigdommer? Ja, jeg mot fattigdom. Men jeg får Coca-Cola. Ja, men de også mot fattigdom. Ja da. Så. Jeg får litt offset. På nettsiden er det. Men jeg hilser heim på dette tidspunktet. Hei. Ja, men det er sånn, så du setter kjøpet det der han er kulde for meg. I dag holdt det rett før jeg piste på scenen. Jeg så den. Hør du? Piste? Ja. Hopp og slå lens på scenen. Det hadde vært krise. Stor sånn. Det går så jækla lang tid når du skriver. Jeg har jo bare svarte sokker. Nå kjøper jeg bare liksom, når jeg går inn på Hens og Maurus sånn, sånn regelmessig da. Så at de liksom får da nye sånn mønstre. Så da har jeg liksom satt, ingen problem, finner den, sånn. Så går jeg ned her igjen, finner for eksempel den her. Tool, fool. Ikke sant? Da må jeg bare leke, nå er det litt sånn kasa, men skal vi se, den er jo ikke. Der lå den, sant? Legger de sammen. Og så har du den der som det bare egnet da, for jeg mistet den andre inne. Så har du jo selvfølgelig noen her da. For det var jo så til de grader mye sokker som skulle... Ja. Skulle være med her, at... Men disse tror jeg er ganske bra. Det er match, det. Det er match. Men jeg kjører litt på det der, altså. Du match, ja. Ja. Her er det jo en som er kanskje klar for å... Klar for pensjon? Pensjon. Ja. Dette kan vi ikke ha. Det kan vi ikke ha på deg. Sånn. Det er samme øl da. Ja, og det som er kjipt da, det er den andre sokken som hører til den. Den er jo helt fin, men jeg kan ikke ha den. Jeg kan ikke bare gå på en sokk. Den kaster jeg. Hva farlig er det egentlig? Nei, det er ikke farlig. Men det er egentlig opphengig at vi skal være heilige der.
Hvor tid ser du egentlig det? Jeg synes jeg bare, nei, men jeg kan se det, en annen som føler det. Ja. Noen strammer meg på leggen enn andre. Men du føler det bare kun akkurat når du brenner de sammen. Nei. Jo. Det er jo ikke det. Det er min erfaring. Min erfaring er at, jeg kan faktisk kjenne at den ene presser mer på leggen enn andre. Da går du og føler på det hele dagen? Ja. Jeg føler meg tyngre i det ene beinet enn andre. Ja. Det er faktisk en relevant problemstilling, ja. Det her har med sokkeposen min. Jeg pleier å ha alltid ting i sokker, da. Har ikke du det? I poser? Ja. Ja. Nei, i poser. Ja. Altså, jo, jeg har en... Undikker og sokker, satt? Ja. Ja, for det sklir ut hvis du bare legger det ned i. Det må jeg ha, da. Og hvis du ser nå, i tillegg til at jeg har masse her, som jeg pleier tar. Her har jeg da sokker og sånne ting som jeg har da inne i bussen, sånn at jeg kan tære på det. Så er det ganske mye her som ligger her. I tillegg til at jeg har dette her, masse sokker. Masse øndikker, og en drøss her, som du ser. Ja, vanvittig mye t-skjorter. I tillegg til at jeg har noe med t-skjorter inn her, jeg tror jeg har nå 17 t-skjorter. Ja. Det tror jeg skal klare meg på... 17 t-skjorter? Ja! Ja, det er bra, sant? Det holder inn massevis. Ja, det gjør det. Ja. For jeg trenger ikke bytte akkurat hver dag, skjønner du? Nei, gjør du vel det? Nei, det gjør ikke det. Så jeg tror det skal gå akkurat fint, egentlig. Undik kan bli et litt problem, men hvis det skulle bli et problem, så kjøper jeg heller en sånn liten 3-pack fra den som er ut. Så. Nei, men det er godkjent dette her, Storasen. Ja, takk. Ja. Nå vet han alt om mitt system i hvert fall, de tre neste ukene. Hvor gjør du skitten til? Ja, det har jeg i en pose. Den har jeg har inne i bussen da. Og så har jo da, den bruker da sekken til det her. Som skittentøy? Nei, altså, jeg har den sekken til nye ting og skittposen, liksom. Ja. Og så, ja. Her er jo treningsbuksen min, som er vasket. Her, den her må jo vise til kameramannen. Helsikke! Det er godt av, jeg vasket trykken! Den var jo gullfine for to dager, sier. Det er så mye den vet vasket, eller? Jeg tror ikke jeg vasket den før. En vask, så går faen meg hele trykken av. Det er nye t-skjortere. Jeg tror jeg vasket disse klærne veldig sterkt, altså. Ja, I love Bøyen Telemark. Kyster han det? Nei. Kyster Bø. Det er da treningsplagget mitt. Det blir litt reklame for Bø, vet du, når jeg er ute og jogger. En Bø-ambassadør? Ja, det kan du godt si. Fader altså, de har ødelagt den. Dette betalte jeg €10. Nei, jeg får vasken, ja. Du betalte ikke det for t-shirt. Nei, den fikk jeg av en kloroformpens. Ja, det finnes, faktisk. Ja. Den der. Den har jo bare ena, da. Den andre legger opp det. Ja, den er skitten. Så hva skal jeg gjøre med den? Skal jeg la den gå i skittentøyskorgen? Ja, det synes jeg ikke. Det er bare mitt forsøk. En som blir, går jo aldri opp, liksom. Nei. Jeg kommer aldri få brukt dette sokkeparet her, hvis det er en som er skitten og en som er rein. Så jeg kan bare like så ta den i skittentøyskorgen, altså. Dette her, dette går i søpla. Sånn. Så har du da fått. Sånn. Det var sånn som huslig det var her ute da. Jeg føler sånn husmor-tendens-følelse. Husmor? Er det husmor og pakke? Jeg tror det var sånn pakke og legge sammen klene og sånne, sånne fine. Akkurat som du er hjemme og rydder skåpet ditt. Vi er på turn igjen nå. Ja, vi er akkurat derfor. Kan vi ikke rocke da sammenbrettet kle i kofferten? See, there's a lot of people with cameras. We love that. You can please take pictures of us. You want a picture of the whole band? You want a picture of the whole band? Well, it's very important there's no flash because of his skin.
And he's very white, you know, pale. No. He's like the Mona Lisa. Yeah. Okay. Oh, you missed it. Amateur. You want to have a go? You don't want to be famous? Yeah, you can be famous. This is your 15 seconds. So easy. Du snakker, hvis du skal snakke ditt språk, så snakker jeg mitt språk, og da er det en eller annen i dem. And who's gonna win then? I'm the guy with the microphone. Have you bought the album? My show. Yeah. I know you're lying, you know, because we didn't sell it. How many people bought the new album? Be honest. Thank you. What about the rest of you? Do you have any albums at all? Do you have a second album? Well, here's the song that we paid for. Bare kål inn i den store kaminen. Jeg har 7000 steng. Jeg er blind hos den rive. Mitt ansikt er gammelt og mine lett er stive. Men det går bedre hvis vi går i lag. Hvis vi bare tar tak for tak. Jeg ville bare holdt den siste gang rundt min far. Jeg vet mitt hjerte er for svagt, er for svagt. Jeg er evig blind. Det var nesten litt for godt. Litt for lite. Så gjør det en del også. Ah! Sant? Nå har du det godt. Skal du også ha den her? Nei. Sant, altså godt. Det er mye jeg må gjøre på her. Så er det mange som ringer og styrer og sånn. Ja. Så livet kan være bare godt og litt mindre godt. Nå er det vel helt fint. Det er bad. No, make bullshit. Sit around and make nothing, you know. Yeah. Only working the crew on the day, 24 hours. Crew is fucked up, you know. Talk to me, fucking driver. Yeah. Elvis in Spain.
like I said, there are these guys, they bang on tin cans, they sing in Norwegian. Give them a chance, for God's sake. Keep an open mind. I'm gonna play one more song. I personally feel very lucky to be on tour with them right now. My life is all about good fortune, and so this song is about my life and my good luck. It's called Lucky Goddamn Jew. It's on my album there, which Stein will sell you on the way in or out there. And I hope you enjoy it. We've already done our participation thing. If you wish to clap, you're certainly welcome to. The security have instructions to not to harm people who are clapping. I had to burp some beer there. I'm a lucky god. Let's see, that part of the luck is I get to drink at work. I'm a lucky goddamn Jew. Lucky goddamn Jew. I'm a lucky goddamn Jew. Lucky goddamn Jew. Got some booze, got some food. Women who will sleep with me. I'm so lucky, wandering round, scrounging off the bourgeoisie. That's you. I'm a lucky goddamn Jew. Lucky goddamn Jew. I'm a lucky goddamn Jew. Lucky goddamn Jew. Well, thank you, everyone. Your generosity makes me shout. Thank you, everyone, for not completely stepping us out. Ok, folkens, nå skal vi avsløre det som alle har visst. En, to... Porno! Hva er det? Hva er det? Hva er det sånn? Jækla dårlig forskning. Jeg bare ser for meg at du liksom... At det er glass og rygg, og du kjører hånden ned i det der med knøkkende glasset. Det er et herlig bilde, da. Jeg tar en øl i mens. Jeg tar en øl i stedet. Tar du etter meg også? Ikke skiva. Det er kompis. Nå våkner dyret. Hva er det som er det moderne korket? Janus, for at jeg selv har øvnet det til noen andre. Sett at
Jeg kunne i hvert fall brukt litt lengre tid til, sånn at vi kom så jævla dårlig ut av det. Du, du må ikke filme backstage. Her er folk nakne, og det er visse regler som... Etter det er dokumentar og sånn, men fuck that. Du, sånn er det.